dere vil vite da? Ruth Meyers bekjennelser? Som alle andre så er det vel hvordan livet mitt så ut før jeg kom hit. For mer enn 50 år siden, herregud, det en evighet. Takk. Det er så lenge siden jeg har snakket om dette. Jeg husker spesielt den dagen i parken. Og på høsten. 1942. Eva og jeg ville og pratet sammen i gresset. Det var første gangen jeg snakket om familien min. Ubehaget ved å være jøde. Tenk at det oktober allerede. Så dette været. Jeg så faktisk en flokk svale fly forbi vinduet mitt i morges. Rart de ikke har flytt sydover enda. Hva det du leser? Har du Føvland? Eva da. Hva synes faren din om det? Han tror jeg leser Knut Hamsun. Hvordan går det med moren din? Bra. På overflaten i alle fall. Dere reiser vel ikke over grensen? Nei, jeg vet ikke. Mor vil gjerne dra. Ja, vi tenkte jo ikke på krigen, vi. Og på alt det som foregikk rundt oss. Det var bare oss to. Eva og meg, det var jo bare sånn. Det var en dans på roser og alt det greia. Etter den dagen så ble alt annerledes. Vi ble... Ja, vi ble liksom... trukket fra hverandre. Uten at vi ville det. Og vi skjønte vel at dette forholdet vårt ikke var ment å vare. Baruch atah Hashem, elekeno melech ha-olam, asher kideshenu bemitz voitav, Potsivano lehadlik nershel shabbat. Amen. Amen. Kan du velsigne vinen, Ruth? Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Buarai pere hagofen. Amen. Hvor er far nå? Jeg vet ikke. Hvor tror du han er? Jeg vet ingenting. Sitt deg ned, Ruth. Ingen vet noen ting! Først beslaglegger de radioen vår, og deretter stempler de kortet med en jod slik at alle kan se at jeg er annerledes. Ruth! Sett deg ned! Og så må vi fylle til et sånt skjema om hvem vi er og hva vi er. Og så skriver de avisen at vi må gi fra oss alt vi eier, men ingen vet noen ting! Og så blir far arrestert! Men ingen vet noen ting! Hva vil de med oss? Hva skjer med oss? Ikke et ord til, Ruth!
ord til! Eva? Eva? Er du det? Unnskyld. Jeg kunne bare ikke dy meg. Tenk hvis det plutselig en dag var faren din som stod på andre siden av hullet og plystret. Jeg tviler på det. Han kan ikke plystre. Hva hadde du gjort hvis jeg døde? Gått til begravelsen din? Nei. Da vet jeg ikke hva jeg hadde gjort. Har du hørt noe fra faren din? Ingenting. Det var et av lyspunktene i hverdagen, det. De gangene jeg kunne få snakket med Eva. Våre små samtaler gjennom hull i kjellerveggen. Ja, vi bodde jo vegg i vegg i samme bygård. Ja, det høres kanskje sprøtt ut i dag, men den gangen var det blodig alvor. Og kanskje spesielt for foreldrene våre. Klä på dig du, jag ska ta över här. Hvordan går det på skolen da, Eva? Bra. Jeg fikk en stil i dag. I norsk. Hva fikk du? S, far. Hva handlet den om? Vet ikke helt, ja. Jo, fortell nå. Den handlet om noen som blir forfulgt fordi de er litt annerledes enn hva andre er. Kan ikke vi gå på kino? I morgen? Jeg orker ikke flere av de tyske propagandafilmene. Det går en svensk film nå. Snapphaner. Hva er det du ler av? Vi er heldige, vi, Torbjørg. Du har noe her. Du er uten rask tur. Hvor skal du? Ja, dere blir her inne. Thank you.
Hei, Hitler! Hei, Hitler! Kan du vise meg veien til leilighet nummer 7? Selvfølgelig, kaptein. Oppgangen rett her borte. Fru Meier? Ta halskjæren hennes! Hvor den siste? Små på ut av vinduet. Så finner den der, for fanden! Ring etter assistanse! Ja, vi har dårlig tid. Eva! Eva! Jeg er her! Ruth! Ruth! Hva gjør du her? Jeg trodde dere var arrestert. Vær her hos meg! Jeg skal ikke gå. Er du alene? Mor satte senga opp på luken. Jeg skal hjelpe deg ut. Nei, Eva! Ikke gå! Vær så snill! Alt skal gå fint. Hva er det du holder på med? Hva er det du gjør? Jeg reiser vekk. Men hva med meg, da? Far vil aldri la deg reise. Du skal være her.
Det noe jeg må fortelle deg, far. Hvem er det du snakker med? Ingen, far. Kjenner du den jøden som skjuler seg bak den veggen der? Gjør du! Kan du gjøre noe sånt på ditt egen far? Som har gjort alt for at du skal føle deg trygg? Hvordan tror du jeg føler meg inni her akkurat nå? Du har forrådt meg! Hvordan kan du si noe sånt? Du har vært med på å drepe jøder. Det er det du har gjort! Tror du jeg føler noe trygghet på grunn av det? Hæ? Eva! Hold opp! Hold kjeft! Eva! Hørte du ikke hva jeg sa? Hold kjeft, din jøde jævel! Det som skjedde etterpå, det... Det må jeg vel ha fortrengt. Jeg husker bare slagene. Og så stillheten. Eva! Eva! Herregud. Eva! Menneskesinnet er jo uransakelig, er det ikke så presten sier? Ja, ikke for å rettferdiggjøre noen ting, men Hitler hadde sine grunner. Og Evas far hadde vel sine grunner. Men det var først den dagen i november at vi virkelig forsto hvem han var. Kunne kanskje gjort mer. Eva ga jo aldri opp. Hun hadde kanskje vært i livet hun nå hvis jeg hadde gjort mer. Kanskje hun hadde sittet ved siden av meg nå og holdt meg i hånden. Hvorfor var det akkurat jeg som overlevde? Jeg skulle jo dø sammen med 6 millioner andre. Å tenke på, vet du. Eva og jeg, vi kunne ha levd sammen, vi nå. Jeg har ikke sett henne siden 1942. Men allikevel så blir det nærere og nærere. Jeg vil jo se henne igjen. Ikke så alt for lenge. Og da er det bare vi to, Eva og jeg, ut mot horisonten i solnedgang.
I solnedgangen. Ja. Jeg tror vi ferdige nå.